Velkommen. Vi skal nå løse en litt vanskelig oppgave, hvor vi må bruke flere av potensreglene som vi har lært. Oppgaven ser ut som følger. Vi har en parentes, og der har vi x delt på y i andre. Og hele denne parentesen er opphøyd i minus 3d. Dette ganger så med en ny parentes, og inni denne parentesen så har vi y i andre delt på x. Og hele denne parentesen er opphøyd i a. Oppgaven er å forenkle dette uttrykket mest mulig. Jeg begynner med å bruke den regelen som sier at vi kan gange inn eksponenten, eller altså flytte eksponenten inn til både teller og nevner. Og legg merke til at nevneren her, der er det allerede en potens, og da må vi ta eksponentene og gange med hverandre. Så denne parentesen her blir nå x i minus 3d. Altså, jeg flytter, lar x-en få eksponent minus 3. Potensen y i andre, opphøyd i minus 3d, blir da y opphøyd i 2 ganger minus 3, altså minus 6. Samme teknikken bruker vi på den neste parentesen. Da blir dette y i fjerde, delt på x i andre. Da er vi et skritt nærmere. Det vi kan gjøre nå er å bruke den regelen som forteller oss at hvis vi har en potens med negativ eksponent, så kan den skrives som 1 over den samme potensen, bare man bytter fortegnet på eksponenten. Så det jeg gjør nå er at jeg lar x opphøyd i minus 3, det flytter jeg ned under brøkstreken, slik at det blir x i tredje. Y opphøyd i minus 6, den flytter jeg nå fra nevner og opp i teller og bytter fortegnet på eksponenten, slik at vi får y i sjette delt på x i tredje. Så nå har jeg flyttet x i minus tredje ned under brøkstreken og byttet fortegn på eksponenten, og jeg har byttet y opphøyd i minus sjette opp over brøkstreken og byttet fortegn på eksponenten. Foreløpig har vi ikke gjort noe med den andre her. Det er fortsatt y i fjerde delt på x i andre. Når vi så tar en brøk og ganger med en annen brøk, så ganger vi teller med teller og nevner med nevner. Og da vet vi at vi bare kan legge sammen eksponentene. Så y i sjette ganget y i fjerde, det er y i tiende. Og nevneren ganget den andre nevneren er x i tredje ganget med x i andre, altså 3 pluss 5, x opphøyd i 3 pluss 5. 3 pluss 2, mente jeg selvfølgelig, men x i femte, altså x i tredje ganget x i annen blir x i femte. Og da er det ikke mulig å forenkle denne noe mer.